Da er vi i gang. Og nå ser jeg at det er ikke alle som er her, og jeg tenker kanskje nå at det er noen av de som går på IT, som tar databasekurs, og som tenker at i dag kan jeg la være å være her, og det er for så vidt helt greit. Men så vet jeg at det er faktisk over halvparten av dere som følger kurset ikke går på databasekurs. Så derfor, og jeg tenker at for dere så er det ikke noe sånn poeng å bli ekspert der, hverken i å bruke Access eller å bruke andre databaser. Men det er nyttig å vite litt grann om hva en database er, og ha det som sånn bakgrunnsteppe, fordi at en databaseprogram blir brukt i veldig mange sammenhenger, og det ligger gjerne også i bånd av andre applikasjoner som en bruker i bedrifter, slik at det kan være greit å ha bitte litt peiling på hva det er. Så nå skal jeg først gå gjennom litt grann teori. Jeg skal vise et eksempel på en helt enkel database, hvordan vi kan lage den i Access, og så skal vi på lab-teamen ta og med hands-on og lage den databasen som jeg skal vise her. Og så er det i den obligatoriske øvingen nummer 3 som kommer nå, der er det vel litt grann bruk av en Access-database, hvor dere skal hente ut noen data og ta de over i regneark i Excel. Sånn at det kan være, nå, jeg håper at vi i dag får nok hands-on trening til at vi klarer å, helt greit å få til den øvingen. Det tror jeg. Ja, det bør jeg prøve å få gjort. Løpet av helgen skal jeg prøve å få lagt den ut. Ja. Ja, da kan du begynne på 4-åren. Det er en god idé. Så det er helt greit å bli påmint at jeg må få opp farten på det. Ja, jo, men det er fint. Og jeg skjønner det altså, at den vil bli ferdig med dette her. Det er lurt, ja. Det finnes forskjellige typer databaser, men det er som regel, altså den typen database som er vanlig å bruke, blir kalt for relasjonsdatabase. Og den er bygd opp av tabeller som man kan koble sammen på en bestemt måte. Og vi skal se litt grann på hvordan det virker. Det første gangen det ble laget eller introdusert, det var i 1970 faktisk, av en brite som hette for Edgar Codd. Og han baserte dette på en form for matematikk som han kaller for relasjonsalgebra. Og jeg tror at det at han har denne basisen i matematikk gjør at dette ble en sånn veldig robust måte å bygge opp databasen på. Slik at det nå, hvor lang tid er det gått siden 1970? Det er snart gått 50 år, og det der er fremdeles liksom helt det jeg vil kalle for grunnleggende kunnskap, altså varig kunnskap innenfor IKT. Det er mye av det jeg lærte på 70-tallet som er relativt avleggs, men akkurat dette som jeg ikke lærte på 70-tallet, for det var ikke blitt kommet inn i utdanningen så tidlig, men på 80-tallet kom det. Det har på en måte holdt seg, dette med både forståelsen av hvordan databasen er, og det å kunne lage spørringer der du henter ut ifra data fra databasen, ikke minst. Og de av dere som har gått på programmering har jo brukt sånne spørringer i programmeringskurset, for eksempel. Databaser er innebygd i veldig mange applikasjoner, for eksempel i ERP-system. Skal vi se. ERP står for Enterprise Resource Planning. Er det riktig? Ja. Ja. Så det er eksempel på det kan være SAP, for eksempel. Store, komplekse program som skal på en måte håndtere alle mulige aspekter ved driften av et stort selskap. Så det kan gå på produksjonsplanlegging, det kan gå på lagerstyring, det kan gå på alt som har med personal, lønn å gjøre, kan gå på salg.
Så typisk at det sammensatt av masse forskjellige moduler. Men i bunnen av det så ligger der en omfattende database. Så i SAP for eksempel så ligger der en stor Oracle-database i bunnen. Og de av dere som har da vært på, gått på programmeringskurs med Kai Olsen, har også brukt spørringer mot en enkel aksessdatabase da, i programmeringen. Men de spørringene, dette spørrespråket, det er helt universelt, enten du jobber med en stor Oracle-database eller en helt enkel aksessdatabase. Og det samme gjelder oppbygningen, tankegangen, når du bygger opp databasen, så er det på en måte de samme prinsippene som gjelder enten databasen er stor eller liten. Og greia her da er at du, er at, altså du bruker en database når du har behov for å lagre store mengder med data. Hva store mengder er det, kan jo for så vidt variere litt grann da, men i hvert fall at du trenger å lagre disse dataene på en strukturert måte. Hva nå det er for noe, det skal vi komme litt tilbake til. Når vi nå har jobbet masse med Excel, så har fokuset stort sett vært på beregning. Vi har hatt mye data inn i regnearkene våre, men fokuset der har i veldig stor grad vært at vi skulle gjøre beregninger eller visualisering av dataene. I databasen så er fokuset at du skal ta vare på og lagre dataene først og fremst, slik at du kan finne igjen dataene på den måten du ønsker. Men det er også muligheter for å gjøre beregninger inne i de fleste databasehåndteringsprogrammene. Visualisering vet jeg ikke, det er i hvert fall ikke mulig. Det er i hvert fall ikke det er kjent for å være mulig i disse databasehåndteringsprogrammene. Når en tenker på denne lagringen, da, så tror jeg at i 1970 så var lagerplass veldig dyrt. Sånn at det var veldig mye fokus på at du ikke skulle ha dobbelt lagring av data, fordi at det tok mye plass. I våre dager så er lagerplass billig, sånn at vi trenger ikke å fokusere så mye på dette med dobbelt lagring av data, fordi det er dyrt. Men det er en annen grunn til at vi ikke skal dobbelt lagre, og det er at hvis du skal gjøre en forandring, så er det mye enklere hvis du har lagret dataene en gang, enn om du har det sammenliggende flere plasser. For eksempel at folk flytter, så hvis du i en bedrift har behov for å lagre data om ansatte, så lagrer du det ett sted for å kunne forandre adressen på det stedet, og da vil det bli gjeldende i alle ulike moduler av som du måtte ha, eller i ulike sammenhenger du trenger informasjon om den ansatte. Så det er, dette med å unngå dobbelt lagring, det er faktisk veldig viktig, og i en sånn relasjonsdatabase så greier, er den lagt opp slik da, hvis den er godt designet, så lagrer du data en gang stort sett. Så den er også laget selvfølgelig for at du skal kunne finne igjen dataene dine på en effektiv måte, og du skal kunne kombinere dem på mange ulike måter. Så både her er gode system for lagring, men også for å finne igjen og for å kombinere. Du kan også gjøre en del beregninger, faktisk ganske mye som er mulig, og du kan gjøre forskjellige oppsummeringer av dataene dine, som å legge sammen og finne gjennomsnitt og sånt. Det er greit. Og når du skal gjøre disse tingene her, altså hente igjen dataene dine, du skal kombinere, du skal gjøre beregninger, du skal kanskje filtrere, hente ut bare etter bestemte kriterier, så bruker en et spørrespråk som de av dere som da har vært borte i dette før, vet at dette er SQL. QL er Query Language, og S-en husker ikke hva det står for. Ja, samme det. Men SQL, spørrespråket som en bruker. Så det er på en måte et programmeringsspråk der en ikke, slik som i Visual Basic, for eksempel, når du programmerer i Visual Basic, så forteller du datamaskinen hva du skal gjøre i enkle steg for å løse et problem. Men i SQL så forteller du ikke hvordan den skal gjøre for å hente ut dataene dine. Du bare forteller hva du vil ha. Jeg vil ha. Men du må si det på et standardisert språk da. Og da er det
oppbyggingen av databasen som det viktige for databasehåndteringssystemet, og så kan du presentere dataene med ulike former for klientprogramvare. Men Access den tar seg av hele greia for oss, så vi slipper å bekymre oss om sånt. Dataene samler tabeller, ja. Vi kan koble sammen disse tabellene, og da må vi lage et design som gjør at denne sammenkoblingen blir riktig, og at vi kan få ut så mye som mulig ut av dette her. Og det å lage det riktige design, altså finne ut på hvilken måte jeg skal dele opp dataene mine, hva skal være i den tabellen, hva skal være i den tabellen, det kaller en for datamodellering. Og når en holder på med databasekurs, så er det å opprette tabeller og lære seg litt grann sånn av dette spørrespråket SQL og komme i gang med det, det pleier å gå ganske bra. Det som er vanskelig og som krever modning og erfaring, det er å lage en god datamodell, altså lage de riktige tabellene for å få dem kombinert på riktig måte. Så i det databasekurset som kanskje noen av dere tar, så regner jeg med dere jobber med det. Kanskje noen av dere har hatt informasjonsteknologi 1 på videregående skole. Da har dere også jobbet litt med datamodellering. Men jeg tenker ikke at det er noe som hører hjemme i kurset her, da, men vi kan bare vite at det går an. Så vil det i databasen være data som beskriver dataen i tabellen. Det skal vi se på når vi nå etter hvert skal opprette en enkel database. At vi må fortelle hva slags type data det er vi skal putte inn, om det er tekst, om det er tall, om det er datoer. Det også kan være mulig å putte inn webadresser, og det er litt forskjellige sånne datatyper som en da bruker til å beskrive disse dataene, men en kan beskrive hvor lange feltene skal være og så videre, og det skal vi se noen enkle eksempel på. Men jeg kaller det da metadata, disse dataene som beskriver selve de ordentlige dataene i tabellen vår. Så var det SQL som er spørrespråket, og at vi har da dette databasehåndteringssystemet som tar seg av selve operasjonene. Vi sier bare hva vi vil ha ut. I en database så er det litt av poenget da, at den skal være sånn som i et ERP-system, så har du en database, men du kan ha mange hundre brukere som bruker denne databasen samtidig. Og da må det være et system som gjør at dette ikke ender opp med bare rot. Hvis en skal hente ut data, så henter du på en måte bare ut en kopi av de dataene som ligger der. Det kan mange gjøre samtidig. Men i det øyeblikk en skal forandre dataene, legge nye rader i tabeller, endre noen ting, slette noen ting, så er det farlig hvis det er flere inne. Så derfor har en da sinnrike system for låsing av databasen når en driver med det en kaller for transaksjoner, altså endringer av dataene. Men Access kan også håndtere flere samtidige brukere, men den er egentlig lagt funker best som en bruker database. Og vi skal bare være en om gangen på det lille vi gjør da. Ja. Så kan være oppmerksom på at begrepet transaksjon i denne sammenheng da betyr å gjøre en endring i databasen, altså legge til og slette eller endre data. Mens hvis du bare skal se på, hente ut data fra databasen, så gjør du ikke noen transaksjon, og det er egentlig en sånn enklere prosedyre hvor du ikke får dette her problemet med at du må låse for at det ikke skal bli tull når flere er inne. Ja, Access passer best for en eller svært få eventuelt samtidige brukere. Oracle har vi allerede nevnt. SQL Server er en annen sånn databasehåndteringssystem som kanskje noen har vært borte i. På det databasekurset som kanskje, er det noen av dere som går på det nå? Hva dere bruker mye SQL eller? Nei? Og dere bruker egentlig ingenting. Det var noe overraskende. Ja, men det finnes altså mye SQL, en sånn gratis som en kan laste ned, som jeg har brukt litt i videregående skole, og jeg vet det har vært brukt her også. Og det finnes flere sånne her som du laster ned på maskiner, de som funker bra. Og så finnes de
større versjoner. SQL Server kan en også få en sånn enbruker eller forbruker på, gratis på maskinen. Så det er masse muligheter her. Da. Men Access er fint, for den kommer nå i denne Office-pakken. Den samarbeider godt med Excel og passer godt for oss. Skal vi se. Det som er fint med den, da, det er at den har noen gode verktøy for å opprette tabeller og sånt, så vi slipper å skrive så mye SQL. Vi slipper faktisk det i det hele tatt, så lite som vi skal bruke den nå, men vi kan se det hvis vi vil. Og så er det grafiske brukergrensesnitt for å lage disse spørringene som henter ut data. I tillegg til det så er det rapportverktøy. Det har ikke jeg tenkt at vi skal bruke, men nå åpner det, dere får prøvd litt, så er jeg helt sikker på at dere vil klare selv å fikle litt og få det til hvis dere har lyst. Og det er mulig å programmere som en da noen kanskje har gjort før i programmeringskurset, men det skal heller ikke med. Ja, da er vi kommet til det punktet at jeg skal vise litt grann hvordan vi oppretter databasen. Og jeg tror at disse stikkordene som står her, de kommer vi tilbake til når vi starter. Så jeg tror jeg skal begynne her nå med å starte rolig og starte Access. Og så trenger dere ikke få panikk da, fordi at på lab-teamen så skal vi ta og gjøre sammen eksempler og opprette slik at dere får litt sånn hands-on trening. Skal vi se. Da starter jeg Access. Den ligger i Office-pakken og er installert på skolen sine maskiner. Men det er mulig at hvis noen av dere på egen maskin har en sånn Office-pakke som ikke har alt, så er det hvis noen versjoner Access ikke følger med på. Har jeg fått hørt nyss om. Men han er installert på skolen. Og da skal vi nå ha en tom database. Det går også an å lage webdatabaser, men det skal vi ikke gjøre. Vi skal bare starte opp med en ny tom database. Og den er det nå veldig smart å gi et navn. Hvis ikke gir han noen navn, så kaller han de bare database 1, 2 og 3 og så videre. Jeg bare kom til 3, ser jeg. Så nå kaller vi denne for studium eller noe sånt, for nå skal jeg legge inn noen kurs og noen studenter, har jeg tenkt, for det er noe vi vet hva er og gir oss et greit eksempel. Og så spør han også her om skal vi se, nå legger han den direkte på M på hjemmeområdet mitt. Det er for så vidt greit nok det, men jeg kunne ha valgt å legge den en annen plass da, så her må dere passe litt på slik at dere klarer å finne igjen databasen etterpå, at den ikke forsvinner ut i et merkelig sted i filsystemet. Det går an å gå inn på alternativ og bestemme hva som skal være sånn standardplassering for databasen. Men nå lar jeg den bare være slik. Da oppretter vi en tom database som heter Studium. Og da, siden dette er en relasjonsdatabase, så ønsker han nå å starte med å lage en tabell. Og det vil Access helst nå gjøre på det den synes er den aller enkleste måten. Og det er at jeg skal få lov til å bare begynne å legge inn, tenke på hva jeg skal legge inn, og studenter kan jeg legge inn, ja. Så jeg kan bare nå egentlig begynne med å skrive inn den første studenten, og så skal dette kunne gå automatisk. Men utifra mitt nivå, kan jeg kanskje si, eller vårt nivå, så synes jeg at dette blir litt for risky, fordi at nå vet jeg ikke helt hva Access gjør. Nå tar den en del sånne valg for meg som jeg helst vil ta selv. For eksempel så sier han nå at jeg trenger i denne tabellen å ha et eller annet felt som er unikt, som identifiserer disse studentene slik at jeg greier å finne dem igjen. Det kan være to som har samme navn, ikke sant? Jeg må på en måte ha et eller annet som gjør at jeg finner dere igjen, noe som er unikt for den studenten jeg registrerer. Og nå foreslår Access da at jeg bare gir dem et nummer. Den første blir nummer 1, den andre blir nummer 2, den tredje blir nummer 3, og så er det den ID-en til studenten. Det synes ikke jeg er noe særlig bra. For da vil jeg jo ikke vite hvem som er nummer 1 og 2 og 3, sant? Det der blir litt sånn lotteri. Hva vil dere foreslå som
felt jeg kan bruke som identifiserer en student. Hva slags data kan jeg legge inn der som identifiserer studenten? Studentnummer, det vil være mye bedre. Og for å få til det, så går jeg nå over i en annen visning. Jeg vil se dette i sånn utformingsvisning, så jeg klikker på denne verktøykassen som er vinkelmåler og linjal og blyant. Og da må jeg først si hva tabellen skal hette. Den kaller jeg nå for student. Det er det ikke der. Sånn. Der, ja. Og da ser du at da får jeg se hva han har gjort. Jo, han foreslo at feltet skulle hette ID, og det skulle være et autonummer. Det betyr at han automatisk nummererer. Begynner på 1 og teller oppover. Jeg vil at dette feltet skal hette studentnummer. Og inni der skal det ikke være et autonummer, men det skal være et tall. Dette studentnummeret, er det et tall som en bruker til å regne med noen gang, eller er det bare siffer som er en slags ID? Det er bare en ID, og da kan jeg egentlig like gjerne bruke tekst som tall. Fordi at da kan jeg begrense og sette det til akkurat så mange siffer som det er i studentnummeret. Hvor mange er det? 6 siffer. Mm. Så da lar jeg dette bli et datatype tekst, og med plass til 6 siffer. Men det hadde ikke vært noe stor tabbe å ha det som et heltal heller. Så nå er minne på metadataen, ikke sant? Når vi bestemmer hva slags type data som skal inn i disse feltene. Ok, så vil jeg ha fornavn, og jeg vil ha etternavn. Og nå ser vi at her foreslår han automatisk tekst, og det er jeg fornøyd med. Det er fint. Jeg kunne ha begrenset lengden på disse feltene, men de vil jo være variabel lengde, så jeg kunne ha satt et sånt maksfeltstørrelse her, men det er ikke så farlig. Så ser dere at det er mange andre ting som det går an å gjøre også, men det er ikke ting vi må på en måte bestemme om disse feltene, og det er mat for databasekurset. Det trenger ikke vi å gjøre. Hva mer skal vi ha om vite om studenten da? Hva sa du? Kurs, ja. Og nå skal jeg etterpå legge inn en sånn tabell som heter kurs, sånn at vi får vite hva slags kurs han har. Så vi skal vente litt med det. Men jeg kunne legge inn hva slags studium han går på, om han går på IT eller økonomi eller logistikk, for eksempel. Det var kanskje det du mente. Ja. Så nå husker jo ikke jeg hva disse studiumene heter, men det er noe tekst som skal inn her i alle fall. Og hvis dette nå var en ordentlig database på en ordentlig skole, så ville en ha lagt inn mobilnummer, e-post, en ville lagt inn adressen der du bor, en ville kanskje ha, jeg vet ikke hva mer som er aktuelt. Starten på studiet. Ja, for eksempel når tid du ble tatt opp som student, ja. Mm. Så det er en del sånne data som er knyttet til det at du er student her. Det kan godt hende en ville ha brukt personnummer som identifikator her i stedet for studentnummer. Ser dere fordeler eller ulemper med det? Ja, ikke sant? Det er kanskje ikke tillatt å gjøre det, ikke sant? Nå tror jeg kanskje at skolen har konsesjon og mulighet og rett til å gjøre det, men vi gjør det i hvert fall ikke uten at det er nødvendig. Og hvis det skulle være, altså utifra den bruken en har av en sånn studentdatabase på skolen, så er det ikke nødvendig, det er jeg helt overbevist om. Men hvis en skal utveksle informasjon, for eksempel vitnemålsinformasjon med videregående skole, så er det mulig at den gjør det, men dette er jeg usikker på i hva grad den gjør. Sånn at det er av og til at den skal utveksle informasjon om personer med for eksempel skattemyndighetene, slik som arbeidsgivere gjør, da trenger de personnummer. Men i andre sammenhenger så er det i hvert fall begrenset. Så her er studentnummer fint. Nå gidder ikke jeg å gjøre mer, for dette skal bare være et eksempel, så vi er fornøyd. Og da
kan jeg gå over til tabellvisning, og så kan jeg legge inn noen data. Åja, jeg må lagre først. Ja, det vil jeg. Og da putter jeg inn et studentnummer her. Nå bare skriver jeg et eller annet. 6 siffer, sant? Og fornavn, han kan hette Per, han her. De må ha litt korte navn. Og han kan gå på logistikk. Og så kan vi være oppmerksom på at nå har jeg fylt ut en linje, og når jeg flytter meg ned til neste linje, da blir denne linjen her automatisk lagret i databasen. Den har sånn databasespråken, så jeg blir kommittet når jeg går ned på neste linje. Så i det jeg flytter meg hit nå, så er Per lagret i databasen min. Så lar vi to være liv. Sånn. Og hun kan gå på IT. Og så kan vi ha en til her. Han kan hette Jo. Og hva skal han gå på da? Økonomi. Så har vi en på hvert studium. Og så gidder jeg ikke å registrere flere akkurat nå, foreløpig. Men nå kunne jeg ha fortsatt nedover og lagt inn så mange jeg ville. Jeg må bare huske på å gå ned til neste linje, slik at han blir lagret, han siste der. Ok, men så skal vi legge inn informasjon nå om hvilke kurs disse forskjellige studentene tar. Og nå, for å unngå dobbeltlagring, da, så skal jeg tegne opp den datamodellen som vi da kan bruke. Nå har vi en tabell her som heter student. Og i den studenttabellen så har vi med studentnummer, vi har fornavn, vi har etternavn, og vi har studium. Og vi har den studentnummeret, det feltet som er unikt, og det kaller vi for primærnøkkelen i den tabellen. Så trenger vi noe informasjon om de forskjellige kursene som disse kan ta. Hva skal vi ha som identifikator på et kurs da? Hva kan være primærnøkkel i denne tabellen, det som identifiserer unikt et kurs? Fagkoden, kurskoden. Så den setter jeg strek under den, fordi det er den som skal være identifikatoren eller primærnøkkelen. Så vil dette kurset som regel ha et eller annet navn, og så er det et eller annet studiepoeng som det gir. Og her kunne en også ha lagt inn mer informasjon om hvilket studium det er knyttet til og ditt og datt, men jeg er fornøyd med det der. Og så må jeg nå fortelle at hvilken student går på, tar, følger hvilket kurs. Og da må jeg lage meg nå en ny tabell, som rett og slett bare fungerer som en kobling mellom disse to tabellene. Jeg skal ha med her hvilken student det gjelder, og jeg må ha med hvilket kurs det gjelder, og jeg kan jo også ta med hvilket semester han tar dette kurset da. Og hvis jeg vil, så kan jeg også ha plass til å legge inn hvilken karakter studenten fikk på dette kurset, og da begynner jeg å nærme meg noe som kan brukes til å skrive ut vitnemål, for eksempel. Hva skal vi kalle denne tabellen her da? Jeg har gitt den et navn, men jeg vet ikke om det var så veldig lurt navn. Jeg kalte den for kursportefolio. Jeg vet ikke om det heter kursportefølje eller noe sånt. Det som er dine kurser du har plukket med deg. Og da er det nå slik at en student, han kan jeg finne igjen på flere rader i denne tabellen, for han kan jo ta flere kurs. Dere skal få se hvordan det virker til hvert. Og et kurs vil jeg også finne igjen på flere rader i denne tabellen, fordi at det er jo mange studenter, forhåpentligvis, som tar samme kurset. Og det markerer jeg da med at jeg har en en til mange sammenheng her. Her blir det, her burde jeg skrive opp ned nå, en til mange. Så jeg har en til mange sammenheng mellom de to tabellene.
Da skal vi fortsette med å lage denne kurstabellen, og så skal vi lage den til slutt og få på disse her koblingene mellom de, slik at vi har en database som er opp og går. Så da vil jeg opprette en ny tabell. Jeg skal opprette en tabell, ja. Og da foreslår han igjen at jeg skal gjøre dette uten å se hva jeg holder på med. Det vil jeg ikke, så jeg går over på, på denne verktøyvisningen. Så skal vi se. Nå tar vi og lager den som skal hette kurs. Og her var vi enige om at dette skulle være kurskode. Og det skal ikke være noe automatisk nummerering, nei. Det skal være en tekst. Og hvor mange felt er en sånn kurskode? Det er 6, det også. IBE20120. Det er 6 på alle. Ja. Så da blir det 6 tegn der. Og så er det kursnavn, som er tekst, ja. Og så, hva var det mer vi hadde? Det var studiepoeng. Og det er tall, for her er vi kanskje interessert i å summere, for eksempel hvor mange studiepoeng en student har tatt til sammen og sånn. Så da må vi ha tall, og da kan vi legge merke til at det er forskjellige typer tall, og de viktigste to typene da, det er hele tall og desimaltall. Og siden studiepoeng kan komme med sånne halve, så må vi ha desimaltall her. Og det som er... Ja, det går an å bruke desimal. Jeg pleier å velge flyttall, jeg da, som er et ord for desimaltall. Sånn. Så da er vi fornøyd med den. Og jeg kan gå i gang med å legge inn noen kurs her. Jeg må lagre, ja, det vil jeg. Og da kan vi legge inn IBE 120. Hva heter dette da? Fra virksomhetsdata til informasjon, er det ikke det? Eller noe sånt? Og studiepoeng 7,5. Ja. Bare si noe, et kurs, et til kurs. Jur 605. Og hva heter det? Arbeidsrett. Ja, flott. Og hvor mange studiepoeng er det? 15. Skal vi ta ett til? IBE 115. Og hva heter det? Web og data eller noe sånt? Nei. Serverdrift. Ja. Det er ikke så farlig om det blir feil heller. Og hvor mange studiepoeng er det? 7,5. Ja. Sånn, da har vi 3 kurs. Det er greit foreløpig. Nå har de litt å velge i disse, våre 3 studenter. Og så skal vi til slutt da opprette den siste tabellen. Skal vi se, da går jeg på, jeg kan gå ned sånn. Går vi på opprett, og jeg vil ha tabell. Og den skulle vi nå kalle kurs. Folio, sånn. Ok. Og da, ja, her skal jeg altså ha med igjen studentnummer, og det var tekst med 6 tegn. Og så var det kurskode, som også var tekst, ja, med 6 tegn. Og så var det semester. Det må vi la være en tekst. Skal vi se. Skal vi sette begrensning til 3 tegn, sånn at vi skriver V14 for eksempel, eller noe sånt? Går an å gjøre det, men det, her må vi bare velge hvordan vi vil ha det. Og så var det karakter. Og det er vel en bokstav. Hvis en ikke består, hva heter det da? Ja, da heter det F. Det er en bokstav, det også. Ja, riktig. Så da er det fint. Da kan det være tekst og med ett siffer.
Sånn. Skal vi se. Nå har vi ikke snakket om hva som skal være det unike feltet her. For det, for ingen av disse, disse tingene som står her nå vil være slik at det kommer igjen unikt på bare en linje i tabellen. En student, han kan ha, ta mange kurs, og han vil komme igjen flere ganger. Et kurs blir tatt av mange studenter, så det kommer igjen flere ganger. Det er mange studenter som avlegger, eller som følger kurs samme semester, og det er mange studenter som får samme karakter. Så nå er vi, så vi er helt nødt nå til å finne på et eller annet som gjør at vi får en eller annen måte til å plukke ut i den, altså å unikt identifisere en linje. Da har vi flere valgmuligheter. Her kunne vi nå ha lagt en sånn kunstig nøkkel, et sånt autonummer. Det vi også kunne ha gjort, det var å si at kombinasjonen av student og kurs skal være unik. Det vil si at vi får at en student kommer igjen bare en gang i tabellen her med det samme kurset. Skal vi akseptere det? Eller skal vi tillate at en student kan ta et følge et kurs flere ganger? I virkeligheten på vår skole så går det an, sant? Går an å følge et kurs flere ganger og ta det opp igjen for å forbedre eller noe sånt. Men nå tenker jeg at vi trenger en litt enkel modell, så i vår verden nå så får ikke studenter lov til det. De får lov å bare være på kurs en gang. Eventuelt så må vi, hvis de vil ta det opp igjen, så må vi slette fra databasen forrige gang de var der. Er dere med på den? Ja. Og da lar vi primærnøkkelen her være en kombinasjonen av studentnummer og kurskode. Og det må jeg da markere ved at jeg For å få markert begge, så må jeg holde kontrolltasten nede når jeg merker de, trodde jeg. Gjør det på siden av den, da. Ja, kanskje jeg skal klikke her, ja, det har du rett i. Sånn. Der, kanskje. Nå kommer den. Mm. Og da ser dere denne nøkkelen som da markerer det. Ja, jeg holdt kontrolltasten nede slik at jeg fikk merke begge de to linjene samtidig, og så klikket jeg på den primærnøkkel-ikonet. Mm. Og da har vi den nå klar, og er klar til å lagre, ja, det kan jeg, og så kan vi begynne å registrere, men jeg tror vi skal ta pause før vi gjør det.